Jeg heter Tina, og I dag skal jeg vise hvordan man strikker en hæl på en ganske enkel måte. Det med German Short Rows, så blir det en veldig fin og god fasong på den hælen. Så sånn ser den hælen ut. Veldig enkel. Dette jo en barnesokk I størrelse 6 måneder. Så da har jeg strikket halvparten av maskene mine rett I 3 omganger. Så dette hælmaskene på denne pinnen da. Jeg har strikket de på en halv størrelse mindre enn jeg skal strikke resten av sokken I, bare for å få en liten sånn tight in. Sånn, da strikker jeg over på pinne 3,5 igjen. Oppskriften på disse sokkene kan jeg legge link til under her. Det en gratis oppskrift som laget I alle størrelser. Sånn, da strikker jeg hele pinnen ut og bytter til en 3,5 pinne. Der. Da skal jeg begynne med German Short Rows-teknikken. Da snur jeg arbeidet, så innsiden og vrangsiden vender mot meg. Første masken over på høyre pinne, garnet over pinnen og stram til. Strikker vrang tilbake ut pinnen. Dette jo også en teknikk som brukes for å strikke forhøyning I for eksempel I nakken eller I bukser eller sånne ting. Men akkurat nå så bruker jeg den på hæl. Sånn. Strikker helt ut og snur arbeidet igjen. Første masken over, så garnet foran arbeidet. Legger garnet over pinnen og strammer godt til. Og så rett tilbake. Og da skal jeg strikke rett til en maske før jeg gjorde I sted. Så frem til den dobbeltmasken som jeg lagde da jeg trakk garnet over I sted. Den her. Ser sånn ut. Da snur jeg arbeidet igjen. Kan være litt fiklete med strømpepinner, men det går bra. Så jeg strikker bare med 3 pinner I arbeidet og bruker den fjerde til å strikke med. Det rett og slett fordi at en trekant veldig mye mer stabil enn en firkant, så det litt færre pinner å holde orden på. Men det gjør det akkurat sånn som du vil med selv. Sånn, vrang ut til den siste. Her dobbeltmasken min. Så da snur jeg. Masken over, trekker godt og fast. Jo strammere du klarer å strikke det, jo penere blir resultatet. Det også viktig å bruke tykt nok garn. Du må ikke bruke noe tynnere garn enn det som beregnet på pinnene, for da ser det litt sånn sjasket ut. Sånn. Da det 2 dobbeltmasker I enden av pinnen. Når man strikker de minste størrelsene, så det jo rett og slett ikke så mye hæl. De har ikke rukket helt å tråkke en flat hæl når de så små. Så da det ikke mange gangene man trenger å snu. Sånn. To masker I denne siden, snur, masken over, garnet over. Nå går det fort unna, men jeg regner med at teknikken sitter nå. Nå vi straks klar her, sånn. Da har jeg 3 dobbeltmasker I hver side. Det jo liksom bare et hint av en hæl, kan man si. Så da skal vi begynne å plukke opp. Da strikker jeg 2 masker sammen til en. Det den dobbeltmasken, men da strikker sammen til en maske igjen. Du skal ha like mange masker på disse pinnene hele tiden. Sett masken løst over og stram litt til. Strikk en vrang maske. Og hold den litt fast, sånn at det blir en tett skjøt. Strikker den vrang til første dobbeltmaske. Strikker den dobbeltmasken 2 vrang sammen. Snur arbeidet. Garnet over. Fast og stramt. Og strikker rett. Det jo veldig deilig å kunne strikke sokker selv nå til vinteren.
Disse går også ganske fort å strikke, og en veldig nøye forklart beskrivelse. Den går over 5 sider, men la ikke det avskrekke deg, altså. For det er bare for å hjelpe de som helt nye sokkestrikkere. Sånn, nå blir det snart en liten hæl her. Vrangt ut pinnen. Første gangen jeg strikket sokk, så klarte jeg å strikke glatt strikk, men jeg klarte ikke å tenke riktig på hvilken side som var hvilken, så jeg hadde da hele hælen i vrangstrikk, og så oversiden av foten i riktig glatt strikk. Men de var jo varme for det, så jeg bruker de faktisk fortsatt. Stramt og fint, ja, rett ut pinnen. Når hælen ferdig plukket opp og strikket, så må vi ha plukke opp en ekstra maske i hver side for å tette igjen overgangene. Det viser jeg nå straks. Bare få med meg siste masken. Det å plukke opp masker jo nesten en kunst i forhold til å klare å gjøre det uten å få hull. Jeg driver fortsatt å forske på hvordan jeg kan gjøre det helt. Så det var ikke der, det var der. Rett over strand. Og strikke rett ut pinnen. Nå har jeg da plukket opp alle maskene. Sånn. Og har fått en hæl. Der. Det gikk jo ganske fort, der av de. Men overgangen her, den må lukkes igjen. Så da kan du plukke opp. Dette jo nabomasken til den neste masken min. Så plukke opp den. Det innerste leddet av den. Ytterste leddet, innerste leddet. Og strikk. To rett sammen med den første masken på pinnen. Også litt sånn godt og stramt. Sånn. Ser du, den ble helt tett. Så gjør du bare det samme på den andre siden av, og strikker videre rundt ut mot tå. Så har du en helt ferdig hæl. Sånn. Da kan du det.